Det kan se ut som en lek, men her det alvor og nerver I helspeng. Jeg så nervøs. Ane, Sara og Sigmund fra Spjelkavik videregående skole I Ålesund var blant 400 elever som I dag var samlet I Trondheim til en landsomfattende konkurranse I skipsdesign. Det dette vi har jobbet med hele år med fagere. Så det ligger en del arbeid bak. Det først og fremst et rekrutteringsarrangement. Og det noe som vi på Marintech og NTNU og næringen står bak og ønsker å rett og slett få flere inn på den maritime næringen. Deltakerne hadde lagt ned mye både flid og fantasi I utformingen av farkostene. Laget fra Lørenskog hadde båt med helikopterdekk og medfølgende helikopter. Før finalerunden lå laget fra Spjelkavik på andre plass. Bare et tidels poeng bak ledende Stord. Jeg synes det så skummelt, for plutselig ser det noen som kommer, og det små marginer, for å si det sånn. Finaleheatet ble imidlertid en nedtur, med motorhavari like etter start. Det gikk ikke så bra. Det var batteriet som streiket, så det var veldig kjipt. Etter en avsluttende quizrunde gikk Stord seirende ut av kampen, med Oslo Katedralskole på andre plass. Spjelkavik endt på tredje plass totalt, og så fikk de også prisen for beste manøvreringsegenskaper. Ja, jeg synes det har vært veldig artig å være med, og jeg veldig fornøyd med resultatet. Det har vært helt fantastisk. Det en gjeng med utrolig motiverte elever. Jeg utrolig stolt av disse tre, og også hele gruppa. Fantastisk realfaggjeng.